Takk for det. Du kan bli stående, for du har pådrett deg to replikker. Første replikk fra Høgny Høydal. Vær så god. Den tas fra plassen, og man bruker mikrofonen. Ja, takk for det. Jeg vil bare spørre den danske samarbeidsminister at dette var en lang forklaring på at der finnes forskjellige holdninger til saken. Men det vi behandler her, det jo et forslag hvor rådet har besluttet at de nordiske landene i fellesskap skal arbeide for en sådan ordning. Så jeg kan ikke se noen begrunnelse for at man skal avskrive rekommendasjonen, selv om man ikke helt enig om formen, men at det et nordisk sak at arbeide i fellesskap for innførelsen av en sådan avgift i det globale eller internasjonale samfunnet. Så hva begrunnelse for at det skal avskrives?